Hallo alle sammen, velkommen til en ny vlogg. Det ser kanskje ikke ut som en vlogg, for jeg sitter her med sminkerommet mitt og med ringlight og hele baggen. Men jeg skal bare begynne å starte denne videoen her med et samarbeid. For jeg har gått inn med samarbeid med Mapiful, eller hvordan du sier det. Og jeg har vist dere dette før, en annen collab. Og jeg tenkte å vise dere det igjen, fordi at jeg er kjempefornøyd med det. De har plakater som du kan for eksempel velge ut din egen heimplass, eller stjernetegn, eller en annen spesiell plass som betyr masse for deg, eller bare du har lyst til å finne en plass som ser bra ut på en måte. Og jeg skal vise den forrige plakaten, jeg har ikke hengt den opp på veggen enda, så trenger jeg. Og der har jeg designet mitt eget, fusa, og så er det kart. Herregud, det er ikke det. Og så er det kart av fusa her. Det er min oppvekst og min barndomsheim. Det der jeg er født og oppvokst. Så jeg er ikke født der, men det der jeg har vokst opp i alle mine år. Og snakket sånn, og kommet derfra, og foreldre der, og familie, og alt mulig ting. Så det er veldig, veldig gøy å kunne ha den. Og du kan designe akkurat hvordan du vil ha det selv. Jeg skal vise dere hvordan dere gjør det på siden her, så dere ser det. Og denne gangen så... Jeg var litt usikker på, skal jeg ta en annen plass? Fordi at så kom jeg ikke på en annen plass, men så har de jo andre ting enn plasser som du kan velge mellom. Så da valgte jeg mitt eget stjernetegn. Capricorn, som er steinbukken. Og så fikk jeg også med en ramme som du kan henge den opp med. Så da slipper du å ramme deg inn selv. Det er bare det magnet som du bare klistrer på. Og sånn ser den ut. Ikke så lett å vise på kamera her, men han ser sånn ut. Og dette her er jo bare det designet jeg valgte ut, og det er jo mange andre forskjellige farger og design på hvordan du vil ha det. Men så har jeg også skrevet, eller der er stjernetegnet mitt, og så har jeg skrevet januar 18. 1998, for det er da jeg er født. Så da kan du også gjøre, og du kan også bestemme hva som skal stå her. Om jeg bare tok det som sto der, men du kan også velge selv. Så fornøyd med det, og det kommer inn i så bra pakning, fordi det blir pakket inn sånn at ikke plakaten blir ødelagt. Så det er veldig, veldig bra pakket dette her. Så du kan på en måte lage din egen plakat med for eksempel de minnene du har fra en plass du har vokst opp til, en plass du har vært, alt mulig. Så det er bare å gå inn og sjekke den. Det er også free shipping worldwide, som vil si at det er gratis frakt. I hele verden, i Norge, hvor du enda bor. Så det er jo kjempeveldig bra. Kjempeveldig bra, wow, det var noe nytt. Det var det jeg skulle si, jeg håper dere går og sjekker ut Mapiful. All info er i description-boksen, og linken til SIO der, altså, og så videre. Ja, sofaen her er blitt spent. Jeg har blitt brukt masse tid fremover. Ikke bare til å se på serier, for det har jeg gjort det også, men til å sitte og lese og jobbe med eksamen. Som dere sikkert vet, så går jeg på skole, jeg går på påby, jeg går på Sonans i Bergen. Jeg skal bare ha naturfageksamen nå, så det er liksom ikke så wow, liksom. Men jeg har aldri hatt eksamen før, så jeg vet liksom ikke hvordan det blir. Det er derfor jeg er litt stresset nå. Men naturfag går ganske greit, og det er da jeg skal ha eksamen i nå. Jeg har på en måte lagt meg et ark på alt jeg skal ha. Så når jeg kommer til eksamen, så er det bare til å skrive av dette her på forberedelsesdelen, så slipper jeg liksom å lete. Og her står liksom stikkord og sånne ting, så må jeg kunne selvfølgelig snakke mer om enn det som står her. Så jeg er ganske fornøyd med dette, hvordan jeg har satt det opp. Så ja, det er jo ganske så masse her, ser du. Og det jeg øver på nå er jo stråling, og det er ikke så lett for å se det sånn. Men ja, det er bare å øve. Det går nok greit. Jeg skal ha eksamen 12. november. 3 veker til jeg skal ha eksamen. Jeg bare tenker sånn, hjelp! Ja, det går sikkert fint. Har jeg filmet video da jeg skal filme av samarbeid og sånn? Jeg hadde helt glemt at jeg hadde samarbeid som jeg må filme. Og det er litt dumt. Så, men jeg er innenfor BTO, ta don't you worry. Jeg har vært så opphengt i skole og alt sammen, så at jeg har bare eldtet ut fra YouTube her nå. Men nå tenkte jeg at jeg skulle ta med dere på dagen min, eller helgen min, og få se hva det blir. I dag skal jeg liksom ikke så veldig mye spesielt. Jeg skal trene noe hvert øyeblikk, men da må jeg fjerne sminken, for jeg går ikke med sminke på trening. Bare ikke med eyeliner og øyenskygge.
Nei, jeg går aldri med sminke på trening, fordi at hvorfor skal jeg gidde da om jeg skal trene, liksom? Jeg blir knallrød i trynet når jeg trener, men det viser bare at jeg har gjort noe, da. Ok, da skal jeg ta og fjerne sminken. Da har jeg en olje. Denne her må jeg bare bruke opp, men ellers så skal jeg begynne å bruke coconut oil, fordi at det er billigere, og du får... Altså, den bare i... Si at holder livet ditt, den bare egner krokker der, hvis du skal bruke den til å fjerne sminken. Så jeg tenker sånn, olje er olje, du kan bruke matolje på den slags skyld til å fjerne sminken din med. Men jeg føler kokosolje litt bedre på en måte. Hest din bare ikke bruker penger noe som tull å kjøpe sånn at det sminker fjerner med olje, liksom. For da gjør jeg ikke jeg igjen. Nå ser jeg veldig fin. Så tar jeg en sminke, eller sminke deg. Et håndkle, eller vaskeruk. Våter den. Og skruppe hudmunnfri. Altså, seriøst, jeg roter det overalt her. Altså, dette bordet holder, klarer aldri å holde ryddig. Ikke da heller. Kjøkkenbordet klarer heller aldri å holde ryddig. Så, vi har for liten leilighet. Sånn, seriously. Gangen også ser jo ut som et mess, egentlig. Soverommet. Altså, jeg er jo så flink å bare slenge klærne mine ned her. Fordi at jeg ikke... Altså, etter jeg har brukt klærne, så legger de bare på gulvet. Jeg har så dårlig uvann. Altså, jeg brukte klær, så jeg går med, bare legger de på gulvet. Jeg bruker de om igjen, men jeg bare, det tar en evighet før jeg rydder de på plastisk av meg. Jeg rydder ofte, men jeg er veldig flink å rote igjen også. Okay, nå har jeg lagt meg havregryn med blåbær og drue. Jeg kom inn fra trening. Jeg følte det var en veldig dårlig økt, fordi... Long story short. Jeg fikk mensen. Jeg var ikke forberedt på at jeg skulle få plutselig mensen. Men samtidig så... Altså, jeg går jo på p-pille som heter Jasmin, og de har hatt problemer med å få de inn på apoteket. Så de hadde ikke de inn på apoteket, så jeg måtte få et annet p-pillemerke. Og da tok jeg Jasminell, for jeg tenkte, ja, det er jo ikke så stor forskjell sikkert på de. Og så da fikk jeg... Jeg hadde hatt mensen nettopp, og så fikk jeg mensen nesten med en gang etterpå igjen. Og så tenkte jeg, jeg bare fortsetter på p-pillene, og så ble det ikke så mye mensen etterpå igjen. Og så tenkte jeg, ja, jeg går på trening... Og så kjente jeg at jeg fikk mensen rett inn på toaletten. Heldigvis hadde jeg tampong tilgjengelig, just in case, you know, det er alltid lurt å ta med seg, uansett. Men jeg følte liksom konstant at jeg blødde igjennom, skjønner du? Jeg tok noen øvelser, og så stakk jeg hjem, fordi jeg var så dårlig humør. Så de p-pillene der, de er litt svakere enn de som jeg vanligvis bruker, og det er tydeligvis ikke lurt, fordi at kroppen din er jo vant til sterkere prevensjon, sant? Hormonene er sterkere, på en måte. Koster de så sykt mye, så de koster 300 kroner. Det er det dummeste jeg har gjort. Jeg har faktisk vurdert litt om jeg skal sutte på p-pillet, bare for å se hvordan det er, fordi at jeg har hatt så sykt mye humørsvingninger i det siste. Eller ikke det siste, jeg har hatt det lenge. Og i tillegg så er det jo masse bra ting som folk sier at når de slutter med p-pillet. Jeg vurderer faktisk sterkt. De p-pillene jeg har, de kommer ikke inn på markedet før om flere veker. Da går jeg heller ikke på p-pillene enn å gå på de, tenker jeg. Så jeg lurer faktisk på om jeg skal teste hvordan det er. Å slutte på p-pillene, la kroppen gå sin gang. Jeg husker jo at jeg hadde ekstremt masse blødninger og syke mensensmerte. Og mensen kom jo litt hulter til bulter. Så jeg håper selvfølgelig ikke at det skjer noe. Og kanskje kvise, fostergrøy kvise, for noe, de pillene jeg har nå, de hjelper liksom mot hud og sånn. Ikke at jeg har problemer med det, det hadde jeg aldri hatt det egentlig, men... Jeg tenker jeg skal ta og teste hvordan det er uten p-pille. Nå gir dere en update om noen måneder, hvordan det er. Det tar jo litt tid før kroppen stabiliserer seg sånn skikkelig. Nei, men hvis ikke dette funker med uten p-pille, så kommer jeg til å begynne igjen. Det var bare en liten update for meg. Da har jeg vært på lagunen. Jeg tok ikke noe med, for det er liksom ikke noe spennende. Kjøpt litt gave til papsen. Han er bursdag i dag. Så jeg kjøpte en kaffetermos, eller hva du kaller det. Sokker, men egentlig kjøpte jeg feil. Jeg kjøpte ullsokker. Egentlig skulle jeg bare kjøpt vanlige sokker. Boksere og t-skjorter. Ikke det mest spennende, men ting han bruker. Så ja. Nå skal jeg drikke litt Zero Pineapple, for den er veldig god. Den er lett etter lenge nå. Så er jeg på Opsen, og der fant jeg den. Dette er den beste saften av de Zero-saftene, etter min mening. Hei alle sammen, nå er det lenge siden å filme siste. Faktisk en veke siden. Det skjedde ikke så mye, så jeg tenkte jeg heller kunne vise dere nettdagen i dag da. Ja, så tenker jeg å avslutte denne vloggen. Det er ikke mer
evig lang. Men nå er klokka 4, så jeg har jo vært våken en stund, og da eneste jeg har gjort er liksom bare rydde leiligheten, satt på Kim Kardashian, nei, satt på Keeping Up with the Kardashians, og skrevet ned en liten what to do list, for jeg er veldig sånn her, jeg liker å planlegge, så jeg på en måte liker å ha ting straight, altså ha ting på plass, sånn at jeg husker ting, så bare krysser jeg av når jeg har gjort det. Så jeg skal rydde boden, kjøpe hjelp inn til leiligheten, rydde leiligheten, vaske, lese naturfag, redigere video. Alle de collabs med, sant? De skal bli ferdige. Akkurat nå filmer jeg denne. Filmer ferdig vlogg og redigerer. Skal postes 9. til 28. november. Og så tenkte vi skulle på IKEA. Jeg skal handle litt ting. Blant annet disse tingene her. Nå er det jo blitt påbud med munnbind i Bergen. På bybane, offentlige så butikker og sånt, så jeg er jo selvfølgelig en av de som bruker munnbind og sånt. Det gjorde jeg før det ble påbudt også, når det var anbefalt, så når jeg skal på IKEA så kommer jeg til å bruke munnbind. Folkens, jeg har faktisk fått meg brille. Jeg var i går og hentet brille på Specsavers, og oh my god, jeg har ikke klart å vente meg til de. Altså, det er egentlig bare sånn jeg skal bruke når jeg ser på PC og TV og sånt. Men samtidig så føler jeg at jeg trenger egentlig ikke når jeg ser på TV. Det er på en måte kanskje mest hvis jeg sitter på PC, sånn jeg trenger noe, kanskje. Her er de første brillene. Det er sånn runde Harry Potter-style. Sånn ser det ut. Hva synes dere er? Jeg synes det er veldig uvant å gå med briller, men det sa det kunne ta opp til 2 uker før du ble fornøyd, altså til å bli tilpasset. Dette her er merket. Her, Karen Miller, eller hvordan du sier det. Her er noen briller fra Tommy Hilfiger. Hvordan sier du det? Ja, den ser sånn ut. Veldig fin pakning. Og dette er litt mer sånn klassisk brilledesign da. Sånn ser det ut. Så ja, folkens, jeg er begynt å bli et brillenære deg også. Så ja, men vi får se om ikke jeg bruker de der. Så jeg tenkte jeg kunne ta dere med på IKEA og vise litt hvordan vi kjøper der. Ikke noe mer vi skal gjøre i dag, så ja. Vi snakker på IKEA da. Bruk mobilen til å filme på IKEA i dag. Her er outfitten. Ny jakke, så jeg skal gå med. Den er sjukt god. Den er fra Danish Magic. Let's go! Nå er vi på IKEA. Munnbind er viktig, vet du. Så da bruker vi spørsmålet. Nå skal vi finne de tingene vi skal ha. Det er skjenk og litt andre ting. Yes. Så du må telpe ute. Jeg har sykt lyst på en klokka i leiligheten. Det er så masse her på IKEA jeg har lyst på. Svart med gull. Jeg vil ikke så veldig gjøre sånn svart med gull detaljer. Og der er den, Martin. Hei! Velkommen tilbake igjen. Nå skal jeg vise dere hva vi har kjøpt på IKEA, i hvert fall litt av den. Vi handler for rundt 1700 kroner. Det ble ikke så masse. Vi skulle egentlig kjøpe speil og skjenk og sånne ting, men de hadde på en måte ikke størrelsen vi ville ha. Så da får vi heller kjøre en annen plass. Ok, det første jeg bare trekker opp her, det er serviettholder i gull, for jeg er veldig, veldig glad i gulldetaljer. Jeg tenkte det var veldig, veldig fin. Kjøkkenbordet eller som pynt og ja. Så har vi kjøpt masse oppvaskkoster på IKEA. Det kostet 4-5 kroner stykke. Og disse er de seriøst de beste oppvaskkosterne, så de er så billige. Og så er de så gode på grunn av de holder på en måte formen sin så bra. Så de kjøpte masse. Lysholder, og så putetrekk, for vi har kjøpt to store hotellputer. Jeg har lyst til å ha litt sånn fine puter, og så, jeg skulle egentlig ikke, jeg glemte å kjøpe sengeklær. Det er sengeteppet. Og her er lys, og så skal vi ha oppi disse. Vi har kjøpt sykt mange sånne her, fordi det er så genialt å ha inn i kjøkkenskap og sånn organizer, you know. Så har jeg kjøpt masse telys, julelys. Julelyset tenkte jeg skulle ha oppe denne her, som kan stå på bordet. Very nice.
Og så batteri. Og så kjøpte jeg faktisk to brødformer. Fordi jeg har lyst til å begynne å bake litt brød. Så da er det greit å ha det. For jeg har brukt en lang panna de siste gangene. Så da er det greit å ha en skikkelig brødform. Så det er egentlig alt oppsummert på IKEA. En liten IKEA-hål for dere interesserte der. Det er så sjukt masse vind ute nå. Det er helt ekstremt. Det er storm liksom. Jeg glemte å vise dere maten vi lagde i sted. For da tenkte jeg å filme med. Så ja, nå ser vi på skal vi danse. Og vi har spist. Og nå skal vi egentlig bare slappe av. Det er lørdag. Og så i morgen er søndag. Jeg håper dere likte videoen. Så må dere gjerne like den. Og gjerne en tommel opp hvis dere gjorde. Så snakkes vi veldig snart i min neste. Ha det!